Jeg kommer til å få abstinenser, jeg kommer til å få vondt. Klokken er alt for mye. Jeg har fått beskjed fra Stig at vi skal av gårde på en lang tur. Han spesifiserte ikke veldig mye. Det gjør meg litt nervøs. Og oppmøtet for at vi drar er klokken 6:45 på morgenen. Rip life. Før jeg kan gå og legge meg, så må jeg pakke baggen. Stig har jo ikke gitt meg en pakkeliste eller noe som helst, så jeg må bare gå etter hva jeg tror og jeg har. Ingen anelse på hva vi skal ha for noe, så jeg regner med at vi skal gjøre en hiking-trip. Hvis kjenner jeg Stig rett. Han har allerede sendt meg ut på både paddling i Akerselva og klatring. Så hvis det er noe som han kommer til å slenge meg ut i nå, det må være skauen. What am I supposed to pack? Jeg fikk disse skoene som jeg skal bruke. Jeg vet ikke hva de er skittende som kanskje kommer til. Men de skal jeg i hvert fall gå med. De skal jeg gå med hele uka. Jeg må ha med meg i hvert fall to ladere. Jeg kommer til å få abstinenser, jeg kommer til å få vondt. Altså, hvis dere bare blir tatt fra dere telefonen, så er det helt kris, liksom. Ikke noe med det, men at i dag, i natt, så var jeg på et, var jeg med noen venner, og så kjørte en venninne meg hjem, og så glemte jeg mobilen min i hennes bil, og hun bor da på Tøyen, og jeg bor der, og jeg må alltid ha den telefonen, fordi den telefonen er den eneste som vekker meg om morgenen. Så måtte jeg bestille på liksom nettside, hadde jeg aldri gjort før. Bestill taxi, kjøre ned, hente, kjøre opp. Og klokka er nå, ja, 1:30. Klokka er 1:30, og jeg skal opp klokken 5. 5:30. Jeg er så typisk gamer, jeg er jo ikke trøtt engang. Hvorfor er jeg ikke trøtt engang?